sanadihii ugu dambeeyay waxaa soo kordhiyay tirada kiisas badan oo soo wajahay dad Soomaali ah, kuwaasoo hay'adaha qaxootiga iyo soo galootiga Norway ay muwaadiniin Soomaali ah ku qabsadeen in ay ka been sheegeen aqoonsigooda shakhsiyeed ama ay bixiyeen macluumaad aan sax ahayn, sidaasna ay ku heleen sharciyo magangelyo kuwo deganaansho ama xitaa jinsiyadda Norway. Sida ay qareenada kiisaskan ka shaqeeya sheegeen, hay'adaha qaxootiga ayaa mararka ay qiimeynayaan kiisaska sharci kala noqoshada. Waxa ay adeegsadaan macluumaadyo laga soo aruuriyay meelo kala duwan, kuwaasoo wadartoodu ay keeni karaan shaki ama bixin karaan sawir taariikheed ka duwan kii uu qofku bixiyey ama dhiibay markii uu maangalyada codsanayay. Laba meelood oo inta badan dadka Soomaalida ee wareysiyada kiisaska dib qiimeynta loogu yeero aad wax loogu weydiiyo ayaa ah lacagaha uu qofku ka dirsado xawaaladaha Soomaalida una diro Soomaaliya ama dalalka kale geeska Afrika, iyo adeegsiga baraha bulshada gaar ahaan Facebook. Akmal Maxamed waa qareen ka tirsan shirkadda qareenada ee Clemenson iyo Maxamed AS, waxa uuna muddo kasoo shaqeynayay, khibradna u leeyahay kiisaska la xiriira dib qiimeynta, la noqoshada magangelyada ama jinsiyadaha. Akmal ayaa wareysi u Nursum TVC noogu sheegay in farsamooyin ay adeegsadaan xawaaladaha Soomaalidu ay mararka qaarkood culays ku abuuri karaan kiiska qofka lagu furay baaritaanka la xiriira dib u celinta sharciga haddii uusan qofku arrintaas ku sii fiijignaan, iskuna diyaarin wareysiyada iyo su'aalaha uga imaan karo. Men det vi har oppdaget at det ikke alltid havalasystemet fungerer så godt, sånn at man klarer ikke å sende penger direkte fra Norge til for eksempel Mogadishu. Det kan hende at agentene på havalakontoret de må sende da penger til et annet sted først, og så derfra videre til Mogadishu. For eksempel hvis du sender penger herfra til Somaliland, og derfra videre til en lokal agent som sender videre til Mogadishu. Men på, hvis du ser på kvitteringen, så vil jo den vise at det har skjedd transaksjon fra Norge til Somaliland. Og det er det UDI plukker opp. Og de kan jo si at ja, men du har sendt penger til Nord-Somalia. Og veldig mange saker hvor, som gjelder tilbakekall av oppholdstillatelse, så bruker jo nettopp UDI det som argument eller moment for å tilbakekalle. Altså det er jo ikke nok i seg selv for å tilbakekalle oppholdstillatelse, men det er en del av vurderingen da. Og da sier de at ja, vi har sett at du har sendt penger til Nord-Somalia. Og så sier du, ja, men jeg har aldri sendt penger til Nord-Somalia, og den personen som har mottatt penger, kanskje du ikke kjenner den personen. Fordi han er jo lokalagent, så det kan jo stemme, men det vet ikke UDI. Så jeg tenker at det er veldig viktig at de klienter som sender penger til utlandet, at de tar vare på kvitteringen, som viser hele transaksjonen, ikke bare herfra til Somaliland, men også fra Somaliland videre til Mogadishu. Sånn at man får med seg at det er en transaksjon fra Norge til Mogadishu gjennom kanskje et annet lokal havalakontor. Qareenkan ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in qofku isku diyaariyo dhammaan su'aalaha kaga imaan kara arrintan, una waaxda canshuuraha Norway ka dalbado cadeynta lacagihii uu qofku diray dhowrkii sano ugu dambeeyay si uu isugu diyaariyo su'aalaha uga imaan kara arrintan. Dersom du har fått forhåndsvarsel om tilbakekall av oppholdstillatelse, eller du allerede har fått et vedtak hvor din oppholdstillatelse har blitt tilbakekalt, jeg tenker det er veldig viktig at disse opplysningene kommer fram til UDI. Hvis du mener at du ikke har sendt penger til Nord-Somalia, eller Somaliland da, eller den personen som UDI mener du har sendt penger til, hvis du ikke kjenner den personen, så tenker jeg det er veldig viktig å fortelle UDI at hva er forklaringen. Og så vi kan jo ikke bestride at det har skjedd en transaksjon herfra til Somaliland, men hva var bakgrunnen? Og det er viktig at UDI får vite, sånn at de får en helhetsvurdering da, på saken. Farinta iyo talada ugu muhiimsan ay Akmal Maxamed uu gudbinayo dadka ay la soo gudboonadaan ama ka warqaba dadka ay la soo gudboonadaan kiisas noocan oo kale ah ayaa ah inay la xiriiraan qareen ama advokaat khibrad u leh kiisaska noocan oo kale ah. Også mitt tips til folk er at vær forberedt. Hvis du skal på intervju eller hvis du allerede har en pågående sak, så prøv å skaffe så mye informasjon du kan. For du kan ikke overlate dette bare til politiet og til UDI. Du kan for eksempel be valutaregisteret sende oversikt over alle transaksjoner som har skjedd i ditt navn. Det kan hende at andre personer har misbrukt din ID. Kanskje man har sendt penger i ditt navn til noen andre som du ikke kjenner til. Så hent sånn register og sjekk nøye. Og gå gjennom gamle kvitteringer, spør etter transaksjoner, kvitteringer, se nøye hvor pengene har blitt sendt til. Stemmer det med dine opplysninger eller ikke? Og vær forberedt. Gå gjerne gjennom Facebook-siden din. Finnes det andre Facebook-profiler som har samme navn som deg? Er det ting du har gjort på Facebook? Se hva bakgrunnen. Har du liket sider for eksempel, eller har du venner som kanskje er fra Nord-Somalia? Hvorfor det? Har en forklaring på dette her. Før UDI kommer med en annen teori, eller før de legger frem saken overfor deg, så er du forberedt.
sånn at du kan svare på hvorfor ting har skjedd sånn som det har skjedd.